tired of losing everyone I see. And now that you're here, it's a hard thing to do. Trying to hold on, but I need. Jeg heter Oliver, og så kommer jeg fra Hamar. Kult. Hyggelig å hilse på deg, Oliver. Ja, hyggelig. Nå tenkte jeg sånn, fy faen, det er så deilig at de andre ikke hører det jeg hører. Og så kommer han der tullingen på slutten. Nei, det der var ikke det jeg forventet meg, det hele tatt jeg snudde meg, altså. Nei, hva forventet du? Jeg tror vi var fire som hørte her. Jeg vet ikke, jeg tenkte liksom en 50 år gammel taxisjåfør, og så var det bare, det var han karen der. Det var fett, og jeg synes det var veldig kult låtevalg. Jeg hørte nervene dine mye i første segmentet, ok? Og som en gang du begynte å trøkke til, så var det du har veldig, veldig fin klang. Som fint å høre på. Da hørte jeg også at da var nervene borte der. Så selv om jeg kunne høre både høyre og venstre, så må man være med på veien videre, for det var veldig fint å høre. Okay. Ja. Takk. Jeg må si, jeg er helt enig med Josef. For meg så høres ut som det bor enda mer i deg enn det du fikk vise frem nå. Har du stått mye på scenen før? Jeg har aldri stått på scenen før, så det er mye nærmere. Det er sykt bra levert i så fall. Men det er det som er så fantastisk med det programmet her, og nå kan vi begynne å jobbe sammen og begynne å utvikle deg, og du skal få masse erfaring med å stå på scenen gjennom det programmet her. Det er to stykker som har snudd seg. Ja. Har du noen spørsmål, så kan du bare fyre løs, Oliver. Eller så må du ta et valg.